Hei! Det er jeg som er Mathias, og jeg er gul! Jeg har noe som de kaller for dysleksi. Det vil si at inni hodet mitt så lages det morsommere ord enn det som står på papiret når jeg leser. Dette kan få folk til å le og ha ledd til mange morsomme historier. Nå synes jeg i hvert fall de er morsomme. Da jeg var liten så synes jeg de var skikkelig flaue. Spesielt de med høytlesning i klassen. Skolen min hadde mye høytlesning. Presentasjoner, gruppearbeid. Alt på grunn av Reform 97. Jeg hatet Reform 97. Barnskolepresentasjoner! Passet meg dårlig. Pleide å hate å stå foran store forsamlinger. Lese høyt. Være i fokus. Bli sett på rart. Eller, jeg likte kanskje å stå i fokus. Jeg turte ikke, bare når jeg var alene. Jeg var drittøff alene. Så jeg tok et valg. Jeg øvde. Jeg skulle bli best! Jeg kaster meg ut i alle roller. Hver gang jeg føler meg utilpass, der skal jeg være. Radioprogram. Improteater. Taler. Rekk opp den hånda og si noe. Det er gult. Og gult, det er glede, underholdning, læring og trening. Ikke rart at det er kult. Nå har jeg vært med på å starte på et firma som heter Gult er kult. Der jobber jeg og bruker akkurat det å være nervøs og finne på nye ord som min største styrke. Improvisasjon kaller de det. Men improvisasjon, er ikke det bare et morsommere ord for dysleksi?